Paulus, han har skrevet mange brev som vi har i Det nye testamentet. Det aller siste han skrev, det skrev han også fra et fangenskap. Men det var det siste fangenskapet som Paulus havnet i. Når du leser Det nye testamentet og leser apostelgjerningene, så vet du at apostelgjerningene avsluttes med at Paulus blir ført til Rom, og der blir han satt i fengsel, og der var det han skrev disse brevene som han refererte litt fra i åpningen her. Og så kom han antagelig, slapp han ut igjen fra det fangenskapet. Etter at han hadde der innanket sin sak for keiseren, så ble fri igjen. Og antagelig så reiste han i hvert fall til Efesus igjen, og var der før han igjen ble fengslet. Og da havnet han i et fengsel som han selv visste, herfra kom jeg aldri ut igjen levende. Og det ble også hans testamente, det siste brevet som han skriver til Timotheus. Det andre brevet til Timotheus. Og det altså på mange måter Paulus sitt testamente. Og han overleverer på mange måter oppdraget til denne medarbeideren hans, denne Timotheus. Vi vet ikke helt hvor gammel han var når han fikk dette brevet, men han var innsatt av Paulus til å være menighetsforstander i Efesus. Denne menigheten som Paulus selv hadde brukt veldig mange år i, og som var han kjær. Og der plasserte han altså Timotheus, og så det til han skriver sitt testamente. Og det fantastisk lesning. Nå skal ikke vi lese hele det brevet her i kveld, så dere kan slappe av for det. Men vi skal høre noe, og av det som virkelig ligger han på hjertet, noe av det han må få overlevere til Timotheus, og som han må få sagt til han. Og det skal vi lese litt av fra kapittel 3 i andre brevet til Timotheus. Vers 14. Men bli du i det du har lært og blitt overbevist om. Du vet jo hvem du har lært det av. Og helt fra barndommen av kjenner du de hellige skrifter, som kan gjøre deg vis til frelse ved troen på Kristus Jesus. Hele Skriften innåndet av Gud og nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning, til opptuktelse i rettferdighet, for at Guds menneske kan være fullkommen satt i stand til all god gjerning. Jeg vitner for Gud og Kristus Jesus, som skal dømme levende og døde, og ved hans komme og hans rike. Forkynn ordet. Vær rede i tide og utide. Overbevis, irettesett og trøst med all tålmodighet og lære. For det skal komme en tid da de ikke skal tåle den sunne lære, men etter sine egne lyster skal de ta seg lærere i mengdevis, ettersom det klør i øret på dem. De skal vende øret bort fra sannheten og vende seg til eventyr. Men vær du edru i alle ting. Liv vondt. Gjør en evangelists gjerning. Fullfør din tjeneste. For jeg blir alt offret, og tiden for min bortgang forestår. Jeg har stridd
den gode strid, fullend løpet, bevar troen. Så ligger nå rettferdighetens krans rede for meg, den som Herren, den rettferdige dommer, skal gi meg på den dag. Ja, ikke bare meg, men alle som har elsket hans komme. Paulus seg bevisst at snart skal han møte Gud. Snart skal hans tjeneste avsluttes. Han helt sikker på det. Jeg blir alt offret, og tiden for min bortgang forestår. Det bare en liten tid, sier Paulus, så står jeg innenfor den levende Gud. Jeg skal møte han. Og det som at han tar nå Timotheus inn til seg, og så sier han, nå må du være med og bekrefte for meg, og bevitne for meg, at jeg har forkynt og brakt til deg det som det mest nødvendige for deg å føre videre. Det et stort alvor, kjære venner, i det at vi alle sammen en dag så skal vi stilles fram for Guds domstol. Det en uunngåelig dag som også du og jeg går mot. Dagen da han setter sluttstrek for ditt og mitt liv. Og dette lå tungt på Paulus. Det var noe som ikke var fullført ennå for han. Det var noen ennå som ikke hadde fått del i evangeliet. Og dette lå på ham. Dette måtte han tale med Timotheus om. Og jeg synes det veldig interessant å se hva det Paulus mest av alt opptatt av i forhold til å overlevere til Timotheus. Her har jeg lyst til å nevne 3-4 punkt av det som virkelig han opptatt av. Hva som viktig. Timotheus, hør nå her. Du må bli i det du har lært. Du må bli i det du har lært, da du vet hvem du har lært av. Den dagen kommer for oss da du skal ut av denne verden. Hvordan står vår sak da? Og så det som Paulus sier, hvis Timotheus, du må forbli i det du har hørt. Du må bli i det du har lært. Og det faktisk minst 2 grunner til den formaningen. 2 grunner. For det første, det ved det ordet som Paulus hadde forkynt for Timotheus, at han var kommet til tro. Det ved det budskapet som Paulus hadde forkynt om Jesus, det det ordet som kan gjøre oss vis til frelse. Helt fra barndommen av, Timotheus, har du vært så heldig at du har fått lov å kjenne de hellige skrifter. Han hadde både en mor og en mormor
som tok ansvaret for å lære han Guds ord. Du kan lese om det ellers. Og så sier han, du kjenner disse skriftene. Du har hørt det fra du var liten. Og dere må lære både når deres Guds ord. Vi må sørge for å fostre lærere som kan undervise barna i Bibelens ord. Helt fra barndommen av kjenner du de hellige skrifter. Hva er det med deg? Jo, det er med deg som kan gjøre deg vis til frelse. Det er ved det ordet som er åpenbart i Skriften at et menneske kan komme til tro. Fordi hele Skriften er innåndet av Gud. Det er jo Guds ord. Det er ett eneste budskap som kan føre et menneske til tro. Og det er om vi får høre evangeliet om Jesus Kristus. Det er faktisk koket ned til å bli så enkelt. Du kjenner det, Timotheus. Du har hørt det, du har lært det. Paulus kunne bevitne det. Det var ved det ordet han selv var kommet til tro. Derfor sier han, du må bli i det du har lært. Og det du har blitt overbevist om, ja, du vet jo også hvem du har lært det av. Paulus hadde også undervist ham i det ordet. Bli i det du har lært. Kjære venner på Vigerstad. I en vanskelig og krevende tid har jeg bare lyst enkelt å si du må forbli i det du har lært, og i det du har hørt. Så sant det du har lært og det du har hørt har sitt utspring og sin substans i Guds ord. Og bli i det. Det ordet, det skal kunne føre og bevare deg helt hjem. Helt hjem. Bli i det. Forbli i det ordet. Det er det ene som Paulus virkelig vil understreke. Du må ikke la deg forvirre av alle disse andre røstene, men bli tro mot det du har lært og det du har hørt. For, og du er med det andre, du vil og blir utsatt for så mange andre røster, så mange andre villedende forkynnere, vranglærere. Hørte du hva han sa her? Det skal komme en tid, sier han, da du ikke skal tåle den sunne lære, men etter sine egne lyster skal de ta seg lærere i mengdevis, ettersom det klør dem i øret. Forkynnere som forkynner en annen Jesus. Noe som er behagelig, noe som er tiltalende, noe som appellerer til vår natur, noe som klør oss i øret, noe som er populært. Det skal komme, sier han. Det skal komme en tid hvor de ikke tåler en sunne lære. Paulus var mange år i Efesus. Han grunnla jo den menigheten.
Og han i apostelgjerningene kapittel 20 så er han på vei til Jerusalem etter den tredje misjonsreisen. Og da kaller han sammen alle de eldste i Efesus, de som hadde lederansvar i Efesus. Og så møter han dem for å ta farvel med dem. Han trodde aldri han skulle komme og treffe dem igjen. Nå kan altså sannsynligvis hende at han gjorde det likevel. Men han sier at han aldri skal se ansiktene deres mer. Og nå skal han på en måte også overlevere ansvaret for å føre menigheten i Efesus videre, ut fra det grunnlaget som Paulus selv hadde lagt. Så sier han der i vers 26 i kapittel 20 i apostelgjerningene: Derfor vitner jeg for dere på denne dag at jeg er ren for alles blod. For jeg har ikke holdt noe tilbake, men jeg har forkynt dere hele Guds råd. Alt sammen. Jeg har prøvd å si alt sammen. Så gi da akt på dere selv, sier han, og på hele jorden, altså hele menigheten, som Den hellige ånd har satt dere som tilsynsmenn for at dere skulle vokte Guds menighet som han vant seg med sitt eget blod. Så sier han vers 29. Nå. Jeg vet at etter min bortgang skal det komme glupende ulver inn blant dere som ikke skåner jorden. Ja, men faktisk ikke bare noen utenifra som skal komme med falsk lære og skape vanskeligheter for dere. Nei, sier han, jeg vet også at blant dere selv, innenifra, ifra kristenflokken, den bekjennende kristenflokken i Efesus, fra dere selv, skal der fremstå menn som fører falsk tale for å lokke disiplene etter seg. Du, det der med vranglære og det med masse lærdomsvær, det er ikke noe nytt. Det er ikke noe som vi tror har kommet opp gjennom kristenheten i de nyere tid. Langt ifra. Det visste Paulus ville skje i Efesus. Og vet du hva? Han fikk rett. Han fikk rett. For når du møter Efesus-menigheten igjen i sendebrevene, i åpenbaringsboka, så sier han: jeg har imot dere fordi dere har forlatt deres første kjærlighet. Har det skjedd noe? Har kommet i noe imellom Guds venner som hadde ødelagt fellesskapet, som førte vill. Bibelen advarer veldig sterkt mot vranglære om de som kommer til oss med et budskap som klør i øra, og som er så tiltalende og tiltrekkende. Timotheus, pass deg. Pass deg. Du som leder, bli i det du har lært. Du må virkelig granske og se hva Skriftene har lært deg, slik at du kan stå opp og advare og vise vei for de andre når disse strømningene kommer inn og vil ta oppmerksomheten og fokus vekk fra det sanne evangeliet. Du, det er en formaning
som vi tror vi trenger å minne hverandre om også i vår tid. Gjør vi ikke det? Kjenner du Skriftene slik at du kan skille det ekte fra det uekte, det sanne fra det falske? Bli det du har lært. Og hvis du ikke har lært det, så lær det. Så lær det. Menneskene vil vende øret bort fra sannheten og heller høre det som er mer behagelig. Det andre, Timotheus, forkynn ordet og gjør en evangelists gjerning. Paulus hadde viet hele sitt liv etter han ble stanset ut forbi Damaskus til å forkynne evangeliet. Hele hans liv bestod i det. Hver ny plass han kom til, så gikk han i synagogen, og der begynte han å forkynne evangeliet om Jesus. Det var hans kall, det var hans livsløp. Ja, han sier endog, ved meg, sier han, om jeg ikke forkynner evangeliet. Og nå har han altså, står han ved slutten av sitt liv. Nå kan han ikke komme lenger selv. Nå sitter han i fengsel. Og så er det han tar opp denne hansken, og så sier han til sin medarbeider Timotheus, det er en ting du aldri må slutte med. Det er å forkynne evangeliet. Du må aldri slutte med det. Forkynn ordet. Og merke, det står med utropstegn. Og jeg tar Gud til vitne på det, sier han, at nå har jeg sagt deg det. Forkynn ordet. Forkynn, forkynn, forkynn. Vær rede i tide og utide. Hva tid enn muligheten byr seg, så forkynn ordet. Overbevis, irettesett og trøst med all tålmodighet og lære. Kjære venner på Vigerstad, det er noe vi aldri må slutte med på bedehusene våre. Det er å forkynne ordet. Aldri. Vi må ikke la andre effekter, andre virkemidler, eller hva det måtte være, få ta den plassen på det rommet som forkynnelsen må ha. Troen kommer jo av forkynnelsen som vi hører. Gjør den ikke det? Det er dette virkemidlet som Bibelen viser oss som Gud har valgt for å føre mennesket til tro. Det skjer ved forkynnelsens dårskap, sier Paulus i Korinterbrevet. Forkynn ordet. Forkynn ordet. Jeg synes det er fantastisk å lese om døperen Johannes. Du har sikkert lest hans livshistorie. Den var ikke veldig lang, den offentlige tjenesten som Johannes fikk. Kanskje ikke mer enn 1 år. Bare han sto der ved Jordan til sammen. Kanskje ikke mer. Før han havnet i fengsel. Men vet du hva det står? Det står der, dagen etter sto Johannes der igjen. Dagen etter sto han der igjen. 3. dagen så sto han der igjen.
Hva var det han gjorde? Forkynte. Og så sa han, omvend dere, for Guds rike er kommet nær. En trofast utholdenhet. Fordi han visste at det er det ordet som kan føre mennesket til Jesus, og vise deg til Jesus. Forkynn ordet. Der er det i tid og utide. Og det tredje av Timotheus, så må du være klar over det, at det å bekjenne seg til Jesus, det kommer til å innebære motstand og trengsel og strid. Du må bare forberede deg på det. Det er en strid. Paulus visste alt om det fra sitt eget liv. At det å stå og være en ordets forkynner, det innebærer strid og vanskeligheter. Trengsel, ja, endog forfølgelse og motstand. Det er ikke lenge, du, i den første kristne menighet, før trengselen kom, før forfølgelsen kom, før de ble spredt rundt omkring. Den som vil løfte Jesu navn høyere enn sitt eget, må være forberedt på motstand. Hørte du det? Den som vil løfte Jesu navn opp over sitt eget navn, må være forberedt på motstand. Jesus sa det til sine siste kvelden før han forlot dem. Jeg har talt dette til dere for at dere ikke skal ta anstøt, sa han. De skal utstøte dere av synagogene. Det kommer en tid da hver den som slår dere i hjel, skal tro at han gjør Gud en dyrkelse. Og dette skal de gjøre fordi de ikke kjenner Faderen, og heller ikke meg, sa Jesus. Så har jeg undret meg over, jo, Paulus visste alt om det, det var en strid. Han hadde vært igjennom de sværeste ting for evangeliet. Du kan lese om det også, blant annet i 2. Korinterbrev. Han var igjennom de sværeste plager og holdt på å bli steinet til døde og druknet og leid skipbrudd, og det var ikke grenser for alt han måtte bli påført av ytre lidelser og vanskeligheter. Men la du merke til hva han skrev? Han sier, jeg har stridd. Vers 7. Den gode strid. Tenk hva kaller han gode. Det har vært en god strid. Jeg har lurt på det der. Hvordan i all verden kunne han? Sitter han i fengsel? Nå vet han at det er snart slutt. Han har vært gjennom en sværeste kamper for evangeliets skyld. Store trengsler. Så sier han, det er en god strid. En god strid. Hva er det som har? Hva er det som ligger bak? Du vil jo bla litt lenger fram i første brevet han skriver til Timotheus. For der tror jeg svaret på det her. I kapittel 1 i det første brevet, vers 12, så sier han slik. Jeg takker ham som gjorde meg sterk, Kristus Jesus, vår Herre,
at han aktet meg tro i det han satte meg til tjenesten. Enda jeg, sier han, før. Jeg var jo en spotter. Jeg var en forfølger, og jeg var en voldsmann. Men jeg fikk miskunn, sier han. Jeg fikk miskunn fordi jeg handlet uvitende i vantro. Men vår Herres nåde ble overmåte rik med tro og kjærlighet i Kristus Jesus. Det her er et troverdig ord, Timotheus. Fullt verdt å motta. Vet du hva? Kristus Jesus, han kom til verden for å frelse syndere. Og blant deg er jeg den største. Men jeg fikk miskunn. Paulus undrer seg over det hele livet. At Gud kunne kalle han som var en forfølger og Guds bespotter og en drapsmann, for han førte mange av de første kristne i fengsel og ødela livet for dem. Og så undrer han seg over at Gud kunne bruke han. Og vet du hva, sier han? Nettopp fordi jeg fikk nåde. Og jeg har fått opplevd det under i mitt liv at Gud kunne frelse en synder som jeg. Derfor har det vært verdt alt sammen. Alt sammen. Og det har vært en strid og en kamp. Men jeg har bevart troen. Jeg har bevart troen. Jesus Kristus kom til verden for å frelse syndere. Og så vet han det, at nå har han snart vunnet. Nå er han snart hjemme. Nå er livet snart over. Og så kan han si, det har vært en god strid. Det har vært en god strid. Det har vært verdt det. For han har fått del i frelsens gave selv. Derfor. Timotheus, nå må du fullføre din tjeneste. Fullfør tjenesten din. Vær du edru i alle ting. Liv ond, om så er. Gjør en evangelistgjerning. Fullfør din tjeneste. Ja, det kommer til å koste. Det kommer til å smerte kanskje også. Og jeg tror i vårt land og i vår tid kommer det til å bli enda tydeligere i dagene som ligger foran. Jeg er forberedt på det. Men liv ondt. Fullfør tjenesten din. Vær tro imot det oppdraget med det ordet som du fikk. Fullfør tjenesten. Du her på Iverstad. Fullfør tjenesten din her. Vær tro det Gud kalte deg i de oppgavene han ville du skulle gå inn i. Og det er en liten stund. Det er faktisk bare en liten stund. Så kommer også dagen til oss. Og vet du hva, Timotheus? Sier Paulus. Nå ligger rettferdighetens krans rede for meg. Den som Herren skal gi meg på den dagen. Det er ikke en lørbærkrans som visner. Det er ikke en pris av forgjengelig bronse, sølv eller gull. Men det er en evig salighet
På den nye himmel og på den nye jord der rettferdighet bor. Rettferdighetens krans ligger rede for meg. Ja, faktisk ikke bare for meg, sier Paulus, men for alle deg som har elsket hans komme, Jesu komme. Det er en uforgjengelig og uvisnelig arv som venter på et Guds barn på den andre siden. Fullfør løpet ditt. Fullfør løpet. Fullfør tjenesten. Bli i det du har lært og hørt. Det skal føre deg helt fram. Og lykke til med det. Kjære Jesus, jeg har lyst til å takke deg for ditt ord. Det som kan gjøre oss vis til frelse. Her er bare et slikt levende ord som kan gjøre vis til frelse. Det er ditt ord. Hjelp oss, Herre, til å holde det høyt i ære, til å formidle det og dele det mellom oss, til å lære det videre til generasjonene som måtte komme. Og det er et levende ord. Det er det ordet som kan føre oss frelst over fjorden, helt fram til den himmelske strand. Så ber vi Jesus om at du må bevare oss i en vond og vanskelig tid, så vi kan skilje rett mellom alle de røster som vil låne øret vårt, og som så lett kan føre oss vill og bort ifra sannheten slik som du har gitt den i ditt ord. Velsign venneflokken her på Vigerstad, store og små. Herre Jesus, må vi få være blant deg som fullfører vår tjeneste med troskap, flid og villighet, og at vi er blant deg som får del i ærens uvisnelige krans på den andre siden. Det ber jeg om for min del og for vår del i Jesu navn. Amen.